Hei, det Øystein fra Wild Voss her. Jeg på Staup utenfor Voss. Klatreklippet med bolta ruter og noen naturlig sikre ruter. Det en fin høstdag, og jeg tenkte jeg skulle bruke dagen til å jobbe litt med metoder for rappell og rigging av topptau. Kanskje snakke litt om utstyr. Så jeg håper jo at dette her kan være nyttig for flere som har lyst til å komme litt i gang med klatring. Da det klart for en rappell fra toppen av klippen da. Så jeg har gått opp og på toppen og skal etter hvert ned her. Det en 30 meter omtrent, kanskje, ned. Her tauet og treet som jeg har lyst til å rappellere fra. Så til å begynne med så det greit å være sikker på at man rappellerer der man vil. Treffer jeg det jeg hadde tenkt. Så jeg planla jo dette, så jeg så meg ut den kvisthaugen der nede før jeg gikk opp hit, for da visste jeg at den bør jeg kunne se fra toppen av veggen. Og da har jeg et referansepunkt der nede. En annen ting som verdt å tenke på, det jo da er det grumsete her? Er det greit å rappellere ned her? Den vurderingen må man ta en fortløpende, men det ser greit ut. Jeg skal til å rappellere, og på toppen av klippen, og begynner å skal legge tauet rundt et tre. Et par sikkerhetsmomenter her. Punkt 1. Hva det jeg rappellerer fra? Jo, tjukk trestamme. Det skal helst være et friskt tre, minst lårtjukt i bånd. Ser at dette ikke helt sånn strålende friskt tre, men det nåler på greinene her. Litt i hvert fall. Og så det fortsatt bark, og det en ordentlig bjønn av et tre. Så dette minst 30 cm i diameter, romslig. Så det kan jeg rappellere fra, vurderer jeg, uten noe flere forankringspunkter. Og her det da sånn at jeg skal ha med meg tauet ned, og har ikke planer om å komme opp igjen hit etterpå og rydde opp noe utstyr, så da det litt greit å bare bruke treet direkte og legge tauet rundt. Viktig her nå oppe å stå godt mens jeg jobber. Her det flat hylle, ikke glatt og grumsete å jobbe, sånn at jeg ivaretar sikkerheten min ved å stå godt. Det mer utsatt, så må jeg sikre meg mens jeg jobber her oppe og klargjør til rappellen. For eksempel med en lang slynge. Vær klar over da at denne måten å rappellere på vil jo kunne skade trær hvis man gjør det mye. Fordi tauet skal dras ned etterpå, og friksjonen mellom tre og bark vil jo kunne skade treet. Tauet også for så vidt, men i mindre grad. Jeg må finne midten av tauet. Jeg vil ha midten av tauet bak treet. Og tauendene mine, de skal ned til bånd av veggen helst. Så nå drar jeg gjennom tauet, en tauende på hver side av stammen, og så gjør jeg det helt til jeg har kommet til midten av tauet. Alright, så da har jeg fått lagt tauet rundt treet, slik at midten av tauet nå ligger omtrent rett bak treet. Da vet jeg at jeg har like mye tau på begge sider. Før jeg gjør noe mer nå, så skal jeg gjøre meg klar til rappell. Jeg skal koble meg inn på tauet med taubrems og backup-sikring. Og så skal jeg ta det videre derifra. Hvis jeg mistenkte at dette ikke var nok. Jeg har et 60 meter tau her. Og jeg har sagt at høyden på veggen kanskje 30 meter. Da ikke sikkert jeg kommer ned. Kan det hende lenger enn jeg tror. Da må man i så fall rigge en ny rappell underveis, eller ha to tau som man skjøter sammen, og rappellerer da på to tau. Men i dag, ett tau. Da jeg koblet klar til rappell. Der går tauet bort til treet. Jeg har tredd tauet da, dobbelt, gjennom min taubrems, i en skrukarabiner som festet i sentralløkka. Rett nedover bremsen ligger det en fransk klemknute. Det en klemknuteslynge med en fransk klemknute på rundt begge tauene. Inn på en låst skrukarbiner i lårløkka. Før jeg kan rappellere så må jeg selvsagt kameratsjekke meg selv før jeg legger last på dette her. Og det har jeg gjort. Selen sjekket. Den satt riktig på, ingen vridninger. Strammet godt. Eventuelle spennere tredd tilbake.
Jeg sjekker at jeg koblet bremsen riktig på. Låst skrukarabiner. Fransk klemknut riktig. Putta I en skrukarabiner som låst. Og tauet ligger som det skal. Så nå da jeg rigget klar, så jo det fint, for nå jeg sikker. Så nå kan jeg nærme meg kanten litt av klippen her, og så kan jeg sjekke da at, hvordan det ser ut under meg. Lage en liten plan. Så her skal tauene ned. Viktig nå at ikke det noen under meg da. Det aldri greit å rappellere I huet på noen. Her vet jeg at jeg alene I dag, så det noe greit, men sjekk alltid om du kan forvente folk under deg før du rappellerer. Varsle før du hiver tauet ut. Så nå skal jeg sikre tauendene på tauet mitt med en knute. Enkel 8-tals knute på begge tauender. Så hiver jeg ut en av gangen. Ser at det legger seg sånn noklunde. Og så det da å rappellere nedover. Her vi da, klare for å rappellere. Tauet hivet ut. Vi ser at her det litt sånne hyller og sånt nedover for meg, så tauet ble liggende på noen hyller og avsatser. Så det må jo da ordnes opp I mens jeg rappellerer. Før jeg setter I gang nå, så skal jeg tenke litt på hvordan det vil se ut her oppe når jeg drar ned tauet. Her ligger det jo barnåler og boss, for så vidt. Litt sånn kvist og kvast. Det ikke så farlig. For etterpå så kommer den ene tauenden til å dra opp her og få visle rundt dette treet. Og så skal den ned. Og hvis det da ligger mye stein og groms på hylla her, så kunne det kommet ned sammen med tauet og treffet meg. Så når jeg nå driver på og skal rappellere, så bør jeg ha det I tankene. Hvor kommer tauet til å ligge når jeg skal dra ned tauet etterpå? Og det ting som kan komme ned sammen med tauet? I så fall bør jeg rense det vekk på vei ned. Og unngå da at jeg skaper en fare for meg selv etterpå. Nå ser vi også at denne franske klemknuten, jeg sa kanskje ikke det, men den tillater meg å jobbe med hendene. Jeg kan slippe alt og bruke begge hendene på vei ned. Da kan jeg for eksempel rønde vekk tau som henger fast I busker og ta vekk stein og annet som et hinder for meg.